fomme med litt. Isbiter gjør den litt fresh. Viktig å lukke den. Fin og god farge. Skål. Hallo, folkens. Mitt navn er Christian Thorstvedt, og jeg har med meg Jørgen Strand Larsen, Erling Braut Haaland. Og nå tenkte jeg å lage min drømmesmoothie. Og jeg er veldig glad i bær, så jeg tenker å kjøre en bærbasert smoothie. Begynner med bringebær. Tenk om det, gutta. God start. God start. Norske gode jordbær. Kommer med litt, da. Ikke så lett etter. Må treffe oppi, da. Blåbær. Antioxidanter. Ekstremt viktig. Krymmer opp litt yoghurt. Få den litt flytende og god. Jeg må si, jeg er så mange truer på kisset her, så... Litt havregryn. Få det oppi. Isbiter gjør den litt fresh. Kall og gode. Det bommer på den, ja. Det var greit. Ja, den blir bra, den her, altså. Eplejus. Det er noe dere savner. Litt mer jus, eller? Litt mer jus, kanskje? Ok. Ja. Vi hiver opp litt spinat, og vi gjør det. Viktig å lukke den. Den spinaten, det må jeg ikke blande. Det her. Fin og god farge. Da var smoothien ferdig blandet, og så skal vi teste den ut, selvfølgelig. Litt klumper. Det får du, Erling. Jørgen? Du kjører litt klumper opp, ja. Er det så nyggelig? Ja, det er viktig å kjenne litt av bær. Skål, gutta. Skål. Skål. Cheers. Mm. Den var god, altså. Var sunn, den. Sunn og god. Var bra. Ja, den var bra. Imponerende. Til å være kissa, så vil jeg gi den 9 av 10, altså. Oi. Ja. Det er bra, altså. 9 av 10? 10 av 10? Nei. Så gir den en 7,5 av 10, jeg. Men det tar jeg. For meg, 10 av 10, selvfølgelig. Jordbær, bringebær, blåbær, litt yoghurt, litt havregryn. Spinat. Spinat, isbiter. Det har du drømmeoppskriften.